Heltene tilbake I heimbyen. Etter heroisk innsats på Ullevål har de blå-hvite igjen fått kongepokalen med seg til Molde. Flere tusen moldensere fyller rådhusplassen for å feire at Molde fotballklubb blitt Norges mester for andre gang. Søndag 6. november 2005 vil for alltid stå som en merkedag I både klubbens og byens historie. Knekt verre nøtter før.